Mange sa at det aldri ville gå, at det var umulig, at vi var gale. Men vi gjorde det. På bare 2 dager bygde vi et kjøkken øverst i et rundt fyr. I fyret Pater Noster, lengst ute i havgapet, fant vi den perfekte plassen. Sannsynligvis fikk fyret sitt navn, Fader Vår, av sjømenn som ba en stille bønn da de passerte Pater Nosterskjæret og de farlige grunnene. Sigdal har bygget kjøkken i mer enn 60 år. Vår visjon er å sette nye standarder gjennom hele tiden og bryte konvensjoner og tilpasse oss nye tider. Etterspørselen etter små kjøkken er økende. Samtidig stiller folk stadig større krav til fleksible løsninger og funksjonelle kjøkken, også hvis rommet er lite. Derfor ble det naturlig for oss å finne et utfordrende og uventet sted å vise hvordan vi kan skape en stor plass for livet på et lite kjøkken. Da kjøkkenet var tegnet, produsert og pakket, ble det fraktet ut til øya med båt og helikopter. Kjøkkenet ble båret opp den smale vindeltrappen og gjennom en liten luke i gulvet til toppen av fyret. Under de verst tenkelige forhold med storm, høye bølger og piskende regn. Dyktige håndverkere fra Sigdal monterte kjøkkenet i løpet av 2 intensive døgn etter en nøye utarbeidet plan. Kjøkkenet i fyret omfatter flere av Sigdals innovative elementer, blant annet det nedfellbare bordet og den uttrekkbare arbeidsbenken. En stor plass for livet på det lille kjøkkenet. Inspirert av havet komponerte vi en farge til kjøkkenet som vi kalte Pater Noster Blå. Godt håndverk, lidenskap, kreativitet og innovative kjøkkenelementer gjorde det umulige mulig. Et lite kjøkken ble stort, hjemmekoselig og funksjonelt. En plass for livet. Det handler ikke om antall kvadratmeter eller formen på rommet. Det handler om fantasi og kreativitet, og våge å bryte konvensjoner. Det er da lite blir stort. Se mulighetene og finn din plass for livet hos Sigdal.